Karen er vakker og uskyldig, og alle synes det er noe mystisk og drømmende over henne. Hun jobber på Krarup Kro og er svært dyktig og respektert. Alt går som det skal, og alle er såre fornøyde, helt til postføreren dukker opp. I forkant av denne hendelsen får vi et forvarsel om hva som er i ferd med å skje. Reven er ute på lur og har fått teften av en hare. Han legger seg strategisk til for å vente på offeret. Han har regnet ut hvor haren vil dukke opp og er klar til angrep. Postføreren kommer til kroa i en vogn med utslitte hester. Mens hestene og Anders Poskar venter, forsvinner han et lite øyeblikk. Karen blir også brått borte. Etter en stund dukker Karen opp igjen med et glimt i øyet og røde skinn. Ser man nøye etter, oppdager man at kjolen hennes har begynt å bli trang over livet. Når Anders Poskar ser den heite og muntre postføreren, gjennomskuer han situasjonen. Postfølget drar sin vei i full storm. På kroa opphører Karen tilfeldigvis to handelsmenn som snakker om det storslåtte bryllupet til postføreren. Slik får hun greie på at han har kone og to barn. Karen mister fatningen, forlater kroa og forsvinner ut i heden. Den svarte myra ble hennes siste oppholdssted. I den druknet hun.